Hei så folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. Det juleferie, men jeg tar ikke juleferie fra YouTube. Det mange av dere som kjenner meg igjen som Knudsen Kicker, men i dag så skal dere få vite topp 10 fun facts om meg. Så nummer 1 alder, fordi mange spør meg om hvor gammel jeg. Mange tror jeg sånn 16-17 år, men jeg egentlig 21. Det ikke mange som tror på når jeg sier det, men jeg 21. Til og med når jeg skal ta buss fra Kongsberg og hjem, så pleier bussjåføren å spørre, ja, du under 18 du da? Og da frister det å si ja, for da får jeg barnebillett. Men jeg sier, nei, jeg 21. Nummer 2, jeg har jo alltid vært en slags askeladd, altså samlet på mye rart. Så nå skal dere få se litt av hva jeg har samlet på. Ok, da vi inne på rommet mitt, og her har jeg et skap, hvor jeg samlet på mye forskjellig fra barndommen. På øverste hylle så det litt forskjellige ting som jeg har fått og vinnet i. Egentlig bare det. Neste hylle har jeg fotballfigurer og litt sånn, ja, litt forskjellige saker. Og mitt eget lille VM-trofø. Når vi kommer til neste hylle her, så det litt mer spennende. Fordi her så har jeg fotballkort som jeg samlet på i noen år nå. Har et par tusen, tror jeg. Jeg har gitt bort noen av de kortene, men jeg har fortsatt mange fotballkort igjen. Har jeg litt fotballbladet her, og litt mer fotballkort. Så har jeg sånne små tegnebøker fra når jeg var liten. Mange forskjellige. Fordi jeg tegnet veldig mye da jeg var liten. Før jeg begynte med video og sånt, så tegnet jeg. Så har jeg noen bøker. Boka til min favoritt-youtuber har jeg. Boka til forbildet mitt i fotball, Aguero. Og selvfølgelig en bok om engelske fotballklubber. Det nok den beste boka jeg har kjøpt, fordi der står det om over 100 fotballklubber i England. Og så Pokémon-kort. Mange. Pokémon-blader og Pokémon-bøker. Jeg og broren min, vi samlet på Pokémon-kort og spilte Pokémon og hadde Pokémon-figurer når vi var små. Nummer 3, jeg slapper sjeldent av, fordi jeg har liksom alltid noe å gjøre, selv om det ferie. Men når jeg slapper av, så koser jeg meg veldig. Og da sitter jeg på sofaen, leser gjennom kommentarer og ja, ser på film, eller bare slapper av. Det ikke ofte jeg leser bøker, men hvis jeg leser noe, så leser jeg om engelsk fotball. Men også filmer jeg veldig glad i, spesielt James Bond. Nummer 4, jeg har jo alltid vært glad i å reise, og jeg har vært i ganske mange land, flere ganger. Og Tyskland har jeg vært ca. 17 ganger, fordi jeg reiser med en Kiel-ferie, som jeg elsker å reise med. Så jeg har vært i Manchester 2 ganger, jeg har vært i London en gang, så jeg har vært i USA, var der i vår med skolen. Jeg har vært i Paris 2 ganger, Tjekkia, Polen, Hellas, Sverige, Danmark. Jeg har vært i ganske mange land. Men det beste jeg vet, det å reise med tog, og sitte og slappe på toget. Nummer 5. Skål. Jeg jo veldig glad i kaffe. Kaffe elsker. Jeg tar alltid en kopp om morgenen. Jeg tar alltid en kopp når jeg slapper av. Og jeg tar alltid en eller to kopper når jeg jobber. Jeg begynte å drikke kaffe i 10. klasse, når vi øvde til muntlig eksamen. Fordi da spurte læreren om det var noen som ville ha kaffe. Og jeg sa ja. Og ja, fra da så likte jeg kaffe. Eller det var ikke godt første gangen, men jeg ble vant med. Så det alltid godt med en kopp. Nummer 6. Matlaging. Jeg jo glad i mat, og jeg glad i å lage mat. Fordi når jeg jobber så har jeg ofte seinvakt, og da jeg alene hjemme frem til jeg skal begynne på jobb. Og da pleier jeg ofte å lage litt mat. Og da pleier jeg å lage pasta, fisk, suppe, eller et eller annet som godt. Jeg tror allerede før første klasse at jeg lærte å koke grøt. Så nummer 7 på lista også et godt tips jeg har til dere. Aldri gi opp drømmene deres. Fordi jeg har hundrevis av drømmer som jeg har hver eneste dag og hvert eneste år. Og det viktigste å ikke gi opp. Så jeg drømmer ofte og prøver så godt jeg kan å få dem til. Vi går rett til nummer 8, og det at jeg en liten reddhare. Jeg faktisk redd for ganske mye. Edderkopper, biller og kjellere. Jeg hater kjellere, i hvert fall etter dette her. Ja, vi skal ikke gi meg. Det der var den verste kvelden i mitt liv, fordi nesten hele klassen skremte meg på forskjellige steder i kjelleren. Åh. Så etter den kvelden så hater jeg kjellere enda mer. Men det var litt gøy. For dem. Også mørket. Jeg litt redd for mørket, spesielt på ukjente steder. Men ikke ellers. Ja, en liten reddare. Nummer 9 at jeg alltid glad. Jeg alltid godt humør. Eller vent litt. Bortsett fra fotballkamper. Senter da, han jo ledig! Åh. Men jeg som regel alltid i godt humør. Ja, det riktig. Og så, nummer 10.
en ting dere kanskje ikke visste om meg, men når jeg var liten, så hatet jeg fotball. Fotball var det verste jeg visste. Men i første og andre klasse så spilte jeg fotball i 4 minutter med vennene og heia på City og så videre. Men så bare begynte jeg å hate fotball. Jeg aner ikke hva som skjedde. Jeg husker spesielt en ting fra da jeg var liten, og det var at mamma hengte opp fotballgardiner på rommet mitt. Og det likte jeg ikke. Jeg bare ta dem ned med en gang. Folk kommer til å tro jeg liker fotball. Men noen år senere, i 2011, så sa det pling! Fotball. Elsker fotball. Så det skjedde noe merkelig. Hun bare snudde opp ned. Fordi nå så spiller jeg fotball året rundt. Jeg ser på fotball året rundt. Har samlet på fotballkort, fotballblader og fotballbøker i alle slag. Så sånn er det. Det var da topp 10 fun facts om meg. Jeg håper du likte dem. Håper du ble litt bedre kjent med hvem Knutsen Kicker er. Så takk for at du så på denne videoen. Husk å like, kommenter, abonner. Følg meg på sosiale medier. Så får du ha en god desember videre og en god jul. Sjekk ut mine forrige videoer. Og så ses vi i neste video. Takk for at du så på.